Hallo og velkommen til Spår. Mitt navn er CyberSebbe, og i dag tenkte jeg vi skulle prøve å komme oss litt videre i dette spillet. Nå har jeg da drept litt småtteri for å få tak i meg med litt mer mat, og så fant jeg noe spennende ute i vattnet. Så tenkte jeg at vi kunne se på dette sammen. Se på dette. Er ikke dette noe snodig greier? Jeg vet ikke hva dette er. Jeg ser nesten ut som en øyenstikker. Skal vi prøve å fighte det? Å nei! Det var ikke en god idé! Ikke en god idé! Fanken! Nei! Au, sann! Ok, folkens, da har vi lært en lekse at vi ikke skal banke opp dyr med veldig, veldig mye liv. Uansett, hallo og velkommen tilbake til mer Spore. Jeg synes fortsatt at fyren min ser helt fantastisk ut. Og når jeg starter med å høre rare stemmen, så klarer jeg ikke å slutte med den. Jeg klager dere for bare nødt til å holde ut med meg en eller annen episoden. Kanskje den neste. Jeg vet ikke helt hvordan jeg stopper. Men jeg kan prøve så godt jeg kan. Og så blir det bare, så blir det enten nordlending, eller så blir det Oslo. For jeg kan snakke bokmål, men det er ikke lett. Jeg prøver virkelig ikke. Oi, disse kan jeg drepe. Hvis at alle sammen angriper meg nå, så er jeg ganske død! Ok, jeg trodde at vi hadde fått en skikkelig bra sak her nå. Men nei, disse må absolutt da drepe meg. Ok, her kan jeg heale. Oi, han der liker meg ikke. Unnskyld, folkens, det er virkelig ikke meningen å snakke sånn, jeg får ikke til å stoppe. Det vi må gjøre er å gå tilbake til vår egen leir, så kan vi hente oss litt flere hjelpere. Hei, vi fikk en ny... Au! Hell deg! Kjøtthau! Jeg skal vekke! Ok, jeg går! Ok, bare la meg leve! Ikke drep meg! Au! Skutt. Ok, han går litt rart da. På fyren vår. Men det skal gå bra. Så vi bare gjør sånn. Nei, jeg skal ikke unge. Jeg skal ikke lage unge. Sånn. Oi, sånn. Jeg må prøve litt, da. Jeg tror jeg var uheldig uen da dere ventet. Jeg må fortsette at jeg skal fortsette. Sånn. Jeg skal sikkert posere det der. Jeg synes det så gikk ut som synging. Oi, sorry. Jeg prøver så godt jeg kan her, men det er ikke lett. Unnskyld! Han er så sint på meg. Ha. Du er vennen min. Sånn, yay! Jeg fikk en venn! Woho! Hello! Nå er vi en flokk. Vi kan ha flere folk i flokken her. Du var svær, men du er bare lov unge, da. Nei, men jeg klager ikke på det, men. For en nydelig sang. I will play you the song of my people. Nå skal vi gå til krig her. Jeg og mine. Det er litt kult da, at du kan lage din egen flokk og sånn. Det synes jeg. En av de bedre delene å spille her. Ok, dere ser han der. Han skal vi drepe. Angrepsmodus! Nei! Vi må forsvare vårt folk. Angrip! Oi, sant. De går til å angripe oss. Ok, den der var angrip. Kom an, angrip! Her kan høre deg ta. Skremmer meg, men det er superangrip. Nei! Ok, vi tok ut den. Da må vi bare ta ut et par stykker til, så blir rasende ut i dag. Men, jeg vet ikke at man skal ta ut vår base, heller. Nå må man skaffe nye venner. Det er det å ta litt tid. Dere får bare holde ut med meg. Men se hvor søte vi er! Å gud, vi må alle vise at. Come on. Ja, du skal lage en flokk. Oi! Jeg tenkte at jeg skal endre litt farge på meg, sånn at jeg får litt sånn større farge. Nei, jeg skal ikke lage noe! Jeg tenkte ikke å lage en ny farge med en gang.
Men vi har en krig og kjemper sin at det er sånne her som bare går og dreper det sammen. Og alfaen virker sterk, men kan vi vente til at en av dem kommer alene? Oi, her ligger likene til våre brødre. Vi kan plukke opp de deler, så kanskje vi får noe OP vi kan drepe dem med vinger eller sånt. Men så bare vente til at en blir alene, og så angriper vi en. Siden at han er til 2-1, så tror jeg vi kan ta han. Oi, sånn, han er ikke helt der igjen. Han der er nesten mer alene. Oi, sånn! Han var litt svær, han! Og han liker meg ikke. Ok, vi kan gå, så plukker vi opp de delene som han var før etterlot seg. Så skal vi prøve ikke det. Å, den er bra. Det trenger vi. Skal vi prøve å ta den der? Satt den opptatt den andre. Jeg tror vi kommer oss herifra. Når den store blir sint, så er det ikke så gøy å være her. Åh, han er svær! Kom an, han er tarlig, han er tarlig. Du må drepe 7 stykker, tror du med meg? Så håper vi på han der ikke kommer og dreper meg. Og de er litt søte at de har sånn øye på magen. Nei, jeg må heal opp og spise han her først. Og der er flokken hennes. Ja, men hvor mange av dem han er? Det er 5 stykker. Hvor er de 2 alfa? Ok, nå synes jeg folk i nærheten her begynner å bli litt skummel, da. De er ikke så lett å ta som de en gang var, det kan jeg si. Før så var alle sammen sånn easy. Og har han der seriøst gått og utryddet hele den rasen her for meg? Ja, da tenker jeg liksom å utrydde dem selv, da. Sånn at jeg kan få poeng for dem. Og komme litt videre i spillet. Men nei, da. Åh, den kan vi kanskje ta. Jeg er litt håpet for en sånn dragføtter eller noe sånt, men sjekker at ut som vi får det. Med det første. Så, vi kan gå tilbake, og så kan vi se om vi får opprørt han fyren litt. Så nå har vi fått dere litt mer støff. Åh, en gal for en nese. Jeg tror ikke vi skal dupe den. Oi, sånn. Du vil fighte meg? Hæ? Du vil? Oi, sånn. De her er farlige, altså! Oi, sånn. Oi. Ok, det kom sånn rar musikk, så jeg tror kanskje vi tappte hele spillet siden jeg har dødd for mange ganger, men jeg tror ikke det går an. Jeg finner ut nye ting å spille her hele tiden, altså. Hvis du tar av øynene, så blir det alltid svart-hvit. Det er ganske kult. Nei, øynene her, men det er så kul at jeg vil ikke risikere noe. Jæra, jeg er liten og søt nå, men nå er det stor. Sånn. Ingen som lager unge med meg. Hva er det, da? Det er panna, da. Det spørs litt, siden det er vi som legger an en sånn, tar jeg at det er vi som er dama. Twerker litt. Skal jeg twerker litt for deg? Hei! Så legger jeg deg. Jeg liker ikke der hovedet, vi må skaffe sånn bedre, sånn seriøst. Sett oss ned på huk og slite ut et egg. Yay! Yay, et lite barn! Et lite barn. Ok, har vi noen bedre føtter? Vi har bare fått... Ok, den der er slik så ille da. Så får vi bedre utfallsangrep. Vi har ikke roet den engang. Gjorde de her nå? Åh, vi fjernet den. Ja. Men jeg tror ikke vi trenger den helt ennå. Hmm. Men vi kan oppleve her da. Nei. Det er bare sånn utseende nå. De her er litt kule. Nei. Skjer bra til her. Dør jo det. Se på her. Se hvor stygg de er. Synes dere at sånn er det folk som er så stygg for sin helhet? Synes ikke? Oi, en av dem vil fighte meg nå. Jeg husker musikk. Oi, sånn. Han er like meg, ikke han? Han er like meg, ikke. La oss drepe han. Så vil du like meg. Hvorfor liker han meg, ikke? Hva har jeg gjort mot deg? Han var bare stille. Nei, det var bare så på en stygge kanin, han. Åh. Jeg skal drepe han her. Jeg skal gå og drepe hele familien hennes. Sånn. Skjønner ikke hvorfor at folk ikke bare kan oppføre seg. Hvorfor folk var så slem? Dere dødde han borte her, og det var slem. 5 stykker.
Dere stig, dere skal dø. Hey, slutt da! Slutt du da, etterpå. Sånn at du sparer ditt liv, jeg tenker at det er farlig. Hvorfor du får tur i verdensrommet, sånn som alle andre? Åh, takk som døde. Nei, dere skal være så modig. Den der ligger vi i livet som er. Oi, sånn. Den der samfunnet hjelper. Ah, screw! Hvor er han her da? Det er bare en kanin! Jeg stod for langt unna til å bli ut og... Ja. Oi, en del alfa. Alfaen er veldig skummel. Men jeg har jo F1-modus. Hvis det ikke blir krise. Come on! Men det er så kjekt at med en gang at folket begynner å bli litt for vanskelig for deg. For det er... RAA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 A
fare for at hvis jeg frykter for at det går på en av dem der, så de har litt angrepet meg. Så for da vil jeg heale opp litt først. Vi begynner å komme ganske langt her da. Vi mangler en sånn, få litt større hjerne, og så... Og så er det vel egentlig bare grind hvis jeg prøver å komme seg til neste fase. Men da, det er ikke så svak. Det er ikke så svak, jeg snakker om meg selv, det er ikke. Det var så kass med det. Det var en teori, en hypotese. Yay, jeg har vært større. Da får vi sikkert mer liv, og vi får større hjerne, og vi kan ha større flokk, og... Ting er bare bra. Ikke sant? Pop! Yes! Wop, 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 wop. For en lyd. Yeah. Yeah. Spis litt av det. 44 liv. Åh, nå er vi buff. Nå kan du bare gå og drepe alle her. Åh, dere har en baby, ja. Vet du hva? Jeg liker ikke babyen dine. Jeg går og dreper babyen dine. Fuck babyen din. Du angrep meg. Jeg tar dine små. Og så kommer jeg sak herifra. Og så kommer jeg sak herifra. Skal vi rekke han der da? Nei, skal vi ikke. Vi skal la han der være grei. Og så skal vi springe i stedet. Ha, det er jo syndig. Så går vi sakte, men sikkert opp hit og heale. Så sjekker jeg den healing station akkurat her nå, at vi skal gå utrydde fasen her. Ikke fasen, arten. Det er ikke noen flere babyer som jeg kan ta da. Det var så enkelt å assassinate, bare sånn. Han er alene. Få gå i banen. Kom igjen, fort nå, fort nå, fort nå. Men så er vi synlig. Han hadde ikke peiling på kastrappen. Før han allerede var død. Så rekker vi ut han der også. Jeg er bare ut av han. Vi rekker ut han, vi har jo alt i verden. Jeg er... En til en etter her. Spis en. Åja, vi rakker ikke å spise. Men vi får håpe det går vel. Nei, du! Pelle! Pelle! Jeg må si, det der var nesten på den ene dippet. Hei, du frik! Come on da! Hvor kom han ifra? Flygende, ja. Han kom flygende den der. Ja. Ja, men så gjør at vi fikk en ny hjerne nå, og... Oi, dem der stikker av. Ja, dere skjønte sikkert hva jeg mente, men nå må vi se på den der springer til oss en gang. Løp, løp! Det er normal. Yay! Nå trodde jeg at jeg måtte forlate meg, men så overlevde jeg den. Uansett, vi avslutter episoden her, og så snakkes vi i neste episode av Hva kan jeg lage? Så, takk for at du så på lenge, kom med til en like, subscribe. Så snakkes vi. Ha det bra.